God dag, mitt navn er Abdur. Hva heter de da? Tore. Og jeg heter Karsten. Karsten. Hvor skal dere? Vi har tenkt oss til Tryvannstua Å. og ta en liten matbit. Å, så koselig. Se der. Han Christian, han lager veldig fin bolle. Og han gjør det. Tror jeg så. Ja. En ung mann. Og så går vi tilbake over Rødklauva. Ned til, Råkleva Eller Villeløypa. og Villeloppa. og ned til Strømstammen. Strømsam. Å, herlig. Men dere må passe på det. Dere har sånn piggsko. Nei, Fordi men vi går i kanten av veien, så går det greit. Ja. Tusen takk for hyggelig prat, og så god tur og vel God tur hjem. til deg òg. Ja. Og vel hjem til deg òg. Abdur på Her og venter på intervjuobjekter. Ja. Abdur på vei mot oversettertjern her i Nordmarka i Oslo traff disse to hyggelige, storglede mennesker. Ha, ha, herlig. Brothers. Brødre.